Vi må sette strek på debatten der, for vi må ha tid til innslaget Thomas har laget til oss. Hva det du har gjort denne gangen? Nei, i forbindelse med at, at det siste program, og, og TV2 har jo 10-årsjubileum i år, så tenkte jeg at det var ålreit å gå ut og skape litt ekte glede blant norske folk. Så jeg har da gått hjem til to helt tilfeldige TV2-seere og delt ut 100 000 kroner. Men har vi så mye penger til overs på budsjettet da? Nei, det har vi ikke. Så sjekken var jo falsk, selvfølgelig. Men, men gleden er helt ekte, Silje. Det er det ikke noe tvil om. Da får vi se hvordan det gikk. Det ingen hjemme. Det A og B. Hallo? Hei! Ja, alle, gratulerer. Vi kommer fra TV2. Vi har 10-årsjubileum i år, og i den anledning så deler vi ut 100 000 kroner til tilfeldige TV2-seere. Det det verste jeg har hørt. Det verste. Hæ? Ja, det det verste. Så gratulerer. Her, dere har vunnet 100 000 kroner. Gratulerer. Det er jo ikke april nå. Ja, nei. Ut i mai. Ja. Tusen takk, mamma. Vi pleide ikke å vinne, så dette her... Nei, vær så god. Ja. Tusen takk. Dette var veldig, veldig hyggelig. God dag, Glenn. Du snakker med en millionær nesten. Det var jo kjempehyggelig, men da må vi bare si lykke til med pengene og alt. Vi får fortsette å se litt grann på TV2 da. Vi får fortsette å se på TV2, ja. Ha det godt! Ha det godt da! Ha det! Ja, de merker at den sjekken ikke så ekte. Gleden var jo der, men hyggelig å se at folk blir glad i hvert fall. Jeg orker jo ikke å gå tilbake der. Vi får bare la den være der. Hvordan kunne du? Du ble litt mer glad enn han har oppfatt. Vi er straks tilbake.